Hallo folkens, velkommen til en ny video. Nå er det litt senere ferdig, så i dag tenkte jeg at vi skulle se litt gjennom mine tips og hva jeg tippet og hva resultatet ble. Så sett pause på videoen nå og kommenter hvor mange korrekte du tror jeg hadde. Så håper jeg alle har hatt en fin jul og godt nyttår. På 16. plass tippet jeg Sandefjord. Sandefjord havna til slutt på en 10. plass. Så der er det 6 plasser forskjell. Det jeg gjør nå er at jeg tar og plusser sammen alle tallene. Så jeg har forskjellig. Og så får vi en poengsum til slutt. Og den skal vi forbedre etter neste år. På 15. plass hadde jeg Godse. De havna på 9. plass, så det er en ny 6-er. En 6-er er ikke bra, altså. 1 er perfekt. Nei, 0 er perfekt, selvfølgelig. Og 1 og 2 er godkjent. 3 er helt ok, så etter det ser det egentlig ganske dårlig. På 14. plass har de Sarpsborg 8. Det er nå på 8. plass. Så det er en ny 6-er. Så bunn 3. Helt forferdelig. Så det er jeg ikke stolt over. Dette er faktisk den første videoen min. Så fikk over 1000 views. Det er den beste videoen som jeg har prestert. Så jeg vil bare si tusen takk til alle som så den. Et link til den. Hvis dere vil se når jeg snakker om lagene og sånn. På 13. plass hadde jeg Mjøndalen. Mjøndalen er på siste plass. Så det er en ny 3-er. 3-er er egentlig helt ok. Jeg er veldig glad i Mjøndalen. Så jeg hadde veldig tro på deg. Så jeg tippet litt med hjertet. Og det ser dere videre i videoen. At det ikke er så veldig smart. Men jeg synes det er utrolig gøy videodager, så jeg kommer nok til å prøve på nytt igjen i år. Det kan jeg nesten love dere. Mindre noe helt sykt skjer. På 12. plass hadde jeg Tromsø. De havna på 12. Den hadde jeg helt rett. Det er helt sykt. Det var første rett jeg hadde. Og det er Tromsø in my heart. Nå liker jeg Tromsø bittelitt bedre. Fordi, ja, det gir meg litt varlighet for det. Så med Brann på 11. Jeg sier vel at hvis Brann kommer på 11. så er det en utrolig stor prestasjon. For jeg trodde de skulle ligge lengre nede. Drykket jo ned etter kvalik mot Jerv. Så det er en pluss 3 der også. Så det er som akkurat ikke godkjent. Men, det er ikke, ja. Nei, jeg synes det var kjipt med Brann, altså. Men det blir spennende å si av. Da har jeg i hvert fall en rett til neste år. KBK hadde jeg på 10. plass. De havner jeg på 6. Så det er en 4-er. Så det er jo egentlig litt skuffende. De lå ganske i toppen ganske lenge. Så det var egentlig ganske bra sesong av Kristiansund. Og jeg undervurderte de veldig. Men det blir sånn av og til. På 9. plass hadde jeg Stabæk. Stabæk hadde opp på 15. plass og riktig ned deg jo. Så det var en ny pluss 6. Jeg hadde egentlig ganske stor tro på Stabæk. Jeg syntes det så som et sterkt lag. Og ja, det at de havna der nede, det skuffer meg litt, egentlig. Men de dårligste lagene riktig ned, og Stabæk var rett og slett ikke god nok. Så det var ikke bra. På 8. plass så hadde jeg Lillestrøm. Jeg visste at Lillestrøm ikke kom til å trykke ned igjen. De signerte mye spillere og spilte utrolig bra fotball. Så jeg trodde at de skulle havne som midt på tabellen. Men jeg endte vel på en 4. plass, så det er 4 feil. Og ja, imponerte over Lillestrøm. Ingen forventet at Thomas Lene Olsen skulle score så mye som han gjorde. Så jeg tror egentlig det er at de har overpressert mye, synes jeg. Så det var kjipt for min del, men bra for deres del. Så får vi se litt hvordan det blir til neste år, hvordan plasserer de da. Jeg tror ikke de gjør det så bra til neste år som de gjorde i år. Men det får vi se. På 7. plass så hadde jeg Odd. Odd har meg på 13. Så det var en ny 6-er. Jeg hadde for mange 6-er altså. Det sa ingen til meg på videregående. Men ja, Oddo har, ja, med sånn midt på tabellelag er vanskelig.
For du vet aldri om de kan 20. plass er liksom det jeg vil forvente, så kan de andre på 10. 11. eller 13. da, den sammenhengen her. Så, egentlig helt ok. På 6. plass hadde jeg Viking. Viking imponerte jo stort, og han var på en 3. plass. Jeg visste at de skulle liksom være oppe blant topp 6, men jeg trodde ikke de skulle være helt der. Men utrolig kult. Det jeg gleder meg til å se videre. Det kan bli bra. Så det var en 3-år jeg godkjent, men ja. Jeg vet ikke, sånn kjempeimponert. Øver meg selv altså. 3. plass, eller ja, jeg er jo imponerende. På 5. plass, hadde jeg FK, det er jo det dummeste jeg kunne gjort. Det er han oppe på 11. En ny 6-år. Jeg overpresterte FK som, eller overvurderte FK som bare det. Og det så jeg allerede etter, ja. De tappte jo sine 8 siste seriekamper. Hadde de fått poeng i deg, vunnet på Rani. Så kunne jeg faktisk truffe meg ganske greit. Men når du taper dine 8 siste seriekamper, eller ikke vinner dine 8 siste seriekamper, da er 11. plass greit, altså. Men irriterende for meg! Kunne ikke jeg bare, tenk hvis jeg hadde bare hadde hatt alt rett. Hadde jeg vært så nydelig. Hadde jeg blitt så fornøyd da. Men nei da. Her skal folk overprestere og underprestere og... Ja. På 4. plass hadde jeg Bodø/Glimt. Ja, jeg hadde Bodø/Glimt på 4. De solgte. Og jeg hadde ikke helt troen på at de skulle prestere så bra som de gjorde i år. Men, de ble seriemester igjen. Og det sier mye om det gjengen ser der, altså. Så det er... Henrik Være sier sorry. Jeg hadde ikke troen. Utrolig imponerende. Og det går bare utover meg. Så det er en rolig trier der. Så sånn er det. Og da har vi RBK, Vålerenga og Molde igjen. Og ja, jeg hadde ingen av de tre rett, såpass, kan jeg si. På 3. plass kom Vålerenga. Jeg hadde skikkelig tro på prosjektet til Dag Leve Fagum. Jeg hentet dyre spillerer, og jeg trodde egentlig at Vålerenga skulle gjøre det skambra i år. Men det er jo dette laget som har underpassert mest. Og han er på 7. plass, så det er en 4 for meg. Så det skuffer jeg selvfølgelig. Men ja, det er vanskelig når du sitter i... Jeg vet ikke hvor tid jeg la denne videoen, men sitter 2-3 uker før sesong og bare tipper ut fra hodet og hjertet. Så blir det noe sånn det. Du vet jo ikke hvem som overpasserer, eller hvem som overpasserer. Så jeg vet ikke så mye jeg kan gjøre med det. På 2. plass hadde jeg Rosenborg. Enten da et lag som underpasserte. Underpasserte selvfølgelig. Trodde jeg skulle komme på 2. plass. Hadde en dårlig sesong i fjor, hvis jeg husker rett. Og jeg trodde som at nå var de revansjeløsene. Neida. Vi er drit en sesong til med. Så det ble jo 5. plass. Og da er det bare ett lag igjen. De kunne vunnet. Men. På 1. plass tippte jeg Molde. Mitt kjære Molde. For jeg heier jo ikke på Molde. Jeg bare studerer der og jobber der og alt det der. Jeg trodde de skulle komme på 1. plass. De kom på 2. plass. Det er en pluss 1, minus 1. Og det synes jeg er fornøyd. Det synes jeg er bra. Jeg skal bare vise dere en liten ting. For det er det som lurer. Jeg har den på pluss 60, jeg har den på 61 poeng. Og det høres mye ut. Men her er da Spencer FC. Det er han som har hentet inspirasjonen fra. Han tipper på en lig. Altså det første året hans. 70 poeng, 64, 60, 44, 82, 56. Jeg gjorde 9 poeng bedre enn han på mitt første forsøk i Elitserien, enn hans første forsøk i Premier League. Så jeg synes dette egentlig er godkjent.
Og så skal vi fortsette og fortsette, og så håper vi at det blir bedre i løpet av de neste sesongene. Så tusen takk for at du sitter i videoen her. Like og kommenter. Og så vet jeg ikke hva som blir neste video, men det finner dere ut hvis dere abonnerer. Så chattes.